fly doors. Space coupe look like a UFO. Whoa. Smoking on dope. Damn. They call me, cut my eye real low. Low. Pulling up foes. Whoa. Baby mama whip a pot on the stove. Whip it. Ain't no joke. No. You the type nigga go crack to a hoe. Ja, ser du at du måtte bøke her? Ching chong? Hva tror du bestod av, hæ? Fem. Ja, da, du klarer ikke det engang. Ching chong, bi sa min ja, et dang sa. Hva? Du får den, hæ? Hei, jeg er Simen Lindbeth Rotegård, og jeg spiller for Kongsberg Miners. Jeg har selv blitt mobbet på grunn av min dysleksi. Er det snart? Ja, Simen. Simen, skikker du seg av? Hæ? Kan du lese det her? Jeg har også på flere tilfeller blitt mobbet. Brunnen er jeg feit, selv om jeg ikke er det. Nå skal vi se hva våre skuespillere tenker om mobbing. Jeg synes mobbing er ikke bra. Det er dårlig. Det er mentalt dårlig. Og det ødelegger psykisk. Mobbing er dårlig. Ja, så mobbing har ingenting å gjøre i norske skolesystemet. Det er rett og slett dårlig. Her på Antimobbeforeningen tolererer vi ikke mobbing. Blir du mobbet, ring 1-800-225 i dag. I finally wanna be alive. I just wanna